Og brennande spurningur til det som akkæra med og standa mer I møte. Fyrir at tala harliga og ramliga og bønnframliga. Og I møte Guðloysinum, veksande Guðloysinum. Legg mest til, og I middelen og av føringen som stadigvæk kallar seg kristnan. Han kallar seg kristnan, gonger I kyrkju, døptur konfirmera og gonger I kyrkju og alt det her, og kallar seg kristnan, og ein Sodom og byggve. Stolar sodomie. Nei, min spurningur til teg tid som ikke kunne møta mer utan å standa meg I møte. Hvordan det tid, ta I tid at ikke arbeidsplasse? Høyra 5 folk snakka 4 1000 ganger 4 og stolar av lovgavne fyri avhumsko og sodomie. Blod det ta bløyk, for hjersta ta opp av pumpa tjatukon, åpna de ta munnen I røvur, når det gjerra dit ikkje, ta vøyte. Men ta det møta mer, ta har det alla trangt og I verene, til det full og trangt etter, spudja tykkara vannviring I møte mer. Det sier mer nok om tykkun. Det sier mer at tid jo. Det stand ikke av milinjene, tid jo for kjæreste megin. Det stand ikke Guðloysinum møte, det stand en mann I møte som stendte Guðloysinum møte. Så det en så dundrandi en parster av det, og det skulle kallas til omvendingar. Det kavrott no klottar.